gang dro vi ut fra vår planet mot et mål i denne sektor av en melkevei så stor at vi da spurte, kommer vi hjem? Vi kunne ikke vite når, om vi noen gang sås igjen. Vi lengtet bare, bare vekk, men nå er jobben gjort. Så den gang dro vi ut fra vår planet mot et mål i denne sektor av en melkevei så stor at vi da spurte, kommer vi hjem? Men nå er vi endelig her på vårt egentlige hjem. Det er her vi helst vil være, det er her vi hører til. Så den gang dro vi ut fra vår planet mot et mål i denne sektor av en melkevei så stor at vi da spurte, kommer vi hjem? Kommer vi hjem? Kommer vi hjem? Kommer vi hjem?